Kids, I'm gonna tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Gonna take a little bit longer than a minute. Have you met Erik? Have you met Mathias? Og hjertelig velkommen tilbake til How I Met Your Podcast, episode 21, sesong 8, og historien om Romeward Bound, eller hvordan man skal uttale det. Det nok Romeward Bound, vil jeg tro. Ja, det ikke alltid like lett med min fantastiske, norsk. Nei, engelsk mener jeg. Nei, du er nok langt fra den eneste år. Ja, men det er jo faktisk også den der en, hva kalles det, arbeidernes frihetsdag, eller hva man skal kalle det? Jo, det er vel det heter. Ja. Så det er jo en, digg dag. Jeg er så dumme er at i år så kommer på en søndag. Ja, og da blir det ikke ekstra fri. Ja, og det suger jo. For, ja. For oss i arbeiderklassen. Men vi skal vel klare å overleve i år også. Jep. Det liksom... Det veldig dårlig tilrettelagt de siste årene, liksom, både med... Ja, både 1. mai har vært dårlig sånt, og så har jul og nyttår, liksom, de greiene der, liksom. Det har vært så masse sånt som, ja, har vært irriterende. Som har vært... Ikke har vært i uka. Ja. Det er sugas. Ja. Det blir litt færre fridager, men vi får vel bare overleve. Jep. Og da kan vi vel hoppe inn på episoden. Ja. Og... For det her er det. Ja, og du har jo skrevet masse gode notater, har jeg sett. Ja, det har blitt en del. For det her er jo... Dette er... Ja, episoden er jo... Vi får vite at det er våren 2013, hvor Lily og Marshall hadde... Ja, de hadde livet i orden. Lily hadde blitt kjent innenfor kunstverkene i jobben for kapteinen, mens Marshall var miljøadvokat. Mm-hmm. Men så ringer kapteinen til Lily og vil at Lily skal bli med han til Roma et år. Ja. Så det vil jo da si at hun må flytte til Roma og jobbe der et år, eventuelt med Marshall. Yes. Her hadde jo vært, her hadde jo vært sine fantasier, eller hva skal man si, retsler? Ja. Fordi... Det ble jo både og. Ja. Det liksom, Lily var jo redd for at hun skulle feile, at det var bare i Roma, og at Marshall skulle finne seg i noen, og det er jo veldig sannsynlig det, at Marshall finner seg i ny kjæring i Roma, som plutselig. Lily var også redd for at den nye kvinnen skulle bli moren til Marvin. Det er liksom, det er litt rart at det var Lily som liksom fødte Marvin. Ja, så burde jo ikke være så... Man kan forstå frykten, men den burde ikke være såpass redd for at hun skal miste Marvin. Ja, det bør jo være relativt safe. Ja. Og så var det jo noen bilder av at Marshall bare liksom sitter og ikke skjønner noe av det som er på TV, og bare er frustrert over hvordan livet hans har blitt, når han egentlig kunne bli en judge. Ja. Sånn... Har både drømmer og frykt for å flytte til Roma, begge to. Ja. Og det er jo ikke alltid at de har kommet seg gjennom de rough patchene, egentlig, de to. Nei, de har jo hatt et par. Ja, hadde dette vært i sesong 1, så hadde forholdet dem nok gått slutt, tror jeg. Ja, mest sannsynlig. Liksom... Ja, og samtidig... Samtidig som Marshall og Lily skal flytte til Roma, så skal jo Barney og Robin drive og planlegge bryllup. Ja, det er ikke en lett tid for å tenne dette her. Nei,
Han er jo litt midt oppi dette og prøver å være god venn. Ja. Men når vi får vite at Lily skal liksom ta og ja, jobbe i Italia, så er det jo sånn en fantastisk scene med liksom når The Captain sier hele tiden liksom carry on, carry on, liksom bare sånn, bare, at liksom bare, carry on, og så, and you have to help me with something, og så, liksom, purchasing luggage, liksom, what kind of luggage, carry on, og det liksom, åh, jeg bare elsker sånne ordspill. Kaptein er jo så uvanlig jeg. Ja, det er det. Dessverre så kan han aldri få shame eller game, for at han ikke er en serie regular, dessverre. Nei. Skjønner du at jeg har aldri hatt noe imot i Captain? Nei, han stråler i de rollene i episoden som oftest. Så liksom, jeg hadde likt å ha han som en fast del av det, liksom. Ja. Av gjengen deres, tenker du på? Ja. Synes du litt synd på han også? Ja, han også har jo vært igjennom en del. Ja, Ted tok og knabba kona hans, og... Ja. Ja, det er litt synd på kaptein nå oppi dette. Ted forteller jo om jenter som hun møtte på yoga. Om at ja. Hun har en redonkulous body. Mission Impossible Ghost Protocol body. Og da er jo liksom, ja, barnet han blir jo nysgjerrig. Og sier at, for eksempel, Ted han kan jo ikke ta og be hun ta av jakka, fordi han stinker. Ja. Det er liksom fordi, liksom det blir helt feil. Og da forteller han liksom at hun der yoga-jenta tar og banker opp Ted og alt blir sånn, så really, you have to make her beat me. Og mens det liksom, men han skulle ønske at Marshall var her, sier jo barnet da, fordi han har, han stinker liksom ikke av, han, det er tydelig at han har møtt liksom damer og sitt liv, og liksom at det er helt uskyldig, altså. Da sier jo Robin at, har ikke du møtt damer av ditt liv, og bare vil tilbringe det med hun, og bare hun, og sånt. Ble satt i en sånn cheap situasjon. Ja, så barnet må jo bevise for Robin at han har ment alt han har sagt til henne. Jep, og da tar han og klarer å si det. Og da blir jeg skikkelig giret etterpå, vet du, at det bare sånn, at nå har han et free pass, og åh, så digg. Så, Robin, hun var jo veldig nysgjerrig på hvordan kroppen den så ut, fordi, liksom, der kom fra på seg den store jakka der. Den første prøvde jo barnet å få kaldt og sette opp temperaturen og alt mulig og sånt. Og når hun tok det av, så, ja, så lyste det jo liksom, ja, det ble for mye for det. Ja, for man ser jo i scenen at hun lyser, og Robin og Barney ble sittende her med. Og det er vel et stort gap over det. Ja, den scenen der er så bra. Ja. Og det er veldig den episke musikken de har noen ganger. Hvis jeg ikke husker helt feil. Ja, fordi... Den er jo der de synger på der... på det et eller annet utkjente språket, vet du. Ja. Så man får ikke med hva som egentlig synges, men liksom, det er vel den musikken der som spiller, så hvis ikke det skal helt feil. Jo, den ble jo spilt begge ganger vi får se. Det ble jo spilt både når Robin og Barney ser kroppen hennes, og når Ted ser kroppen hennes, tror jeg. Og jeg glemte et sitat, om liksom som skjedde rett før Robin kom inn og liksom spurte om det samme med hun der Lydia som møter vel. Altså,
one kind of model she can't put liksom et eller annet og sånt. These balls, og så peker han jo på øynene sine. Don't put off, take off! Og så liksom, bird watching, og a double-breasted Robin, som bare plutselig kom inn. Og Robin er jo en fugletype som vi får vite tidligere i serien. Hvis du husker, ja. når Robin var på date med lille kiden. Altså, I said it's a bird. Så det er litt gøy. Hvordan at de tar tilbake det her igjen nå. Og akkurat når han nevner birdwatching, og så sier Robin. Og. Det er så smart skrevet. Ja, det er bra. De har både frampek og tilbakeblikk. Eller tilbakepek, blir det vel. Ja. Men, og Lily, hun tok jo først å avslå jobben i Roma, egentlig to ganger. Og en gang var det fordi liksom at hun kunne ikke ta og gjøre det mot Marshall, liksom. Fordi liksom, hver gang hun ringte til ham, så hadde han jo mye å gjøre. Og Marshall tok jo indirekte løy til Lily om hvor lite jobb han har. Liksom, han har aldri løget med han på, fordi liksom, det har vært veldig bokstavlig. A lot on the plate, så var mange burgere. Fokusere på klienten, det var titlen på en bok. Mange baller i lufta, hvor sjefen jonglerer. Ja, så vi finner også ut nå at han har ikke hatt jobb for lenge. Ja, så det er liksom, men denne type løyging, og har han jo gjort tidligere også, at han aldri har direkte løy, han har bare indirekte gjort det. Når man tok også av det tullordet, absolutely. Liksom made up word. Ja. Men så bruker han jo liared etterpå som et made up word. Så, han marshal, han marshal. Han ljuger jo samtidig som han ikke ljuger, så det er også, jeg synes jeg er litt smart skrevet på dem. Ja. Og hvor er det blitt av Mr. Kutz? Man har ikke sett han på lenge. Nei. Det er rare greier. Ja. Rett etterpå, we're going to war. Og sånt. Hva da? Virkelig minner meg som at det er noen som blir litt borte. Ja. Det er rart. Kan det være bare at de ikke fikk han med seg videre, liksom? At han var opptatt med andre prosjekter? For han hadde jo ikke en fast rolle på den måten. Nei, det kan jo fort ha vært skuespilleren som du nevner også. At dem hadde andre prosjekter, så ble det vanskelig for dem å være med. Jeg føler at de har mye mer sånn offisielle måter å gjøre ting på i Amerika enn det man gjør i Norge. Ja. I Amerika så er det liksom, så blir de etter hvert liksom regulars i en serie, og ja, det er så mye sånn der, og så har de 80 forskjellige skrivere liksom, og for at i Norge sånn, hvis det er normalt, at det er kun en person som tar og skriver manus, og ja. Alt er så mye større i Amerika. Og de gjør jo ting litt annerledes der også enn vi gjør i Norge. Ja, Amerika er liksom en annen verden, rett og slett. Ja, det blir nesten litt sånn. Og her, så, ja, vi har jo fått med seg alt dette her med denne stanken og jakka og alt mulig sånt. Lily får et nytt tilbud av The Captain og sier igjen nei. Siden da ser hun for seg at hun kommer til å få sparken og alt dette greiene her. Mens Marshall, han er jo skikkelig klar for Roma og er i Little Italy. Og ja, han har jo tatt på seg hvit dress og det hele. Ja, han blir skikkelig skuffet og sier noe på italiensk og sånt. Når det ikke blir noe av. Men det er liksom sånn, de bor i New York. Er det så mye å skryte av Roma egentlig? Ja. Men Marshall er jo, ja, Marshall er jo kjempeklar for å dra det ut. Ja, jeg synes at liksom Amerika er mer interessant å være enn Europa generelt. Liksom. Roma. Ja. Skulle jeg dratt enten USA eller til Italia, så hadde jeg dratt til USA, liksom.
Ja, det er litt mer der, på en måte. Ja, noe sånt. Og bare, jeg hadde blitt så lei av all den italiensken. Jeg hadde blitt gal. Spesielt hvis man ikke kan italiensk, eller? Ja. Og det er liksom sånn Marvin, han kan jo lære seg italiensk, liksom. På grunn av Ja, for han alderen er han jo er såpass i. ung. Ja, og da lærer de seg veldig fort. Men voksne, det går mye tregere der. Så det blir Ja. de kommer aldri til å snakke flytende italiensk på det året, egentlig. Nei, Ja. det, når det kun skal være et år òg, altså. Ja, sånn barnevenninna mi, hun fikk seg jo en unge veldig tidlig. Og nå bor jo hun i Storbritannia. Og den ungen nå er 6 år. Og de har vel bodd i 2 år eller noe sånt i Storbritannia. Og den ungen, den kan jo mer engelsk enn norsk. Selv om hun bare snakker norsk til, så er det sånn. Så kan Ja, den ungen det blir jo mest engelsk. Fort sånn når mye av miljøet utenom huset du bor i, bare er engelskspråklig. Ja. Så hvordan har det påvirka språket til Marvin, mon tro? Ja, om det hadde blitt engelsk eller italiensk. Det blir i hvert fall språkforvirra. Det er sikkert tøft. Ja. Det tror jeg er liten tvil om. Og så har vi litt sånn her vond sekvens. Ted advarer barnet om at Robin ikke er så kul som han tenker at du er. Men da sier jo barnet at det er ikke Ted som er forlova med Robin, og at Robin skal gifte seg med han og ikke Ted. Og det er så kaldt øyeblikk. Ja, det barnet sier det jo rett ut uten å tenke seg om, så det blir jo, Uten å ja, skygge det blir over veldig, det. veldig kaldt. Og det er liksom bare sånn Ted har gitt deg liksom sin blessing på at dere skulle gifte dere, men så du har sagt det sjøl i The Robin. Og du vet hvor mye han har strevd med Robin opp gjennom årene. Og Ja, så og sier du barnet det på vet den jo. måten, liksom. Fy søren, så kaldt. Ja, det blir nesten litt, eller det blir litt respektløst. Ja, og det er For liksom han sånn vet jo Det var hvordan følelsen er der. Ja, og det var Ted som hadde Robin først, liksom. Ja. Han ble bare innblanda etter hvert, liksom. Ja. Det er kaldt øyeblikk fra barnet. Og når Marshall overtaler liksom Lily til å flytte til Roma likevel, så er det jo når han tar og bytter om noen få ord. Og det handler jo bare om løkringer og sånt. Ja. Hun er liksom Han Han får ut en skikkelig lang setning ut av do, liksom. Ja. Og han Ja, det blir jo Ja. Det er liksom Hvor mye gir det mening av det han egentlig sier der? Ja, det er det. Vi får jo teksten fra oss, men gir det egentlig noe mening? Ja, ikke okay, den italieneren som kom til kapteniseringen der. Det har vært gøyalt. Men jeg kjenner ingen Ja. italienere, dessverre. Nei, det gjør ikke jeg heller. Og så Barney finner Robin på sofaen med en stor jakke, og Barney skrur opp varmen. For da skal barnet hun ta av seg jakka, så han får oppfylt drømmen fra tidligere. Men har du skrevet noe mer utenom Utenom de notatene vi har snakka om nå? Ja. Nei, jeg tror ikke det er så mye mer, altså. Den er good. Da kan vi vel egentlig bare gå videre til Wall of Shame og Locker Game. Ja. Oh,
of shame, walk of game. What up? Og da er det på tide å gi først en wall of shame. Så, Kim... Nei, jeg... Hva må du skrive der? Jeg har skrevet Barney på Wall of Shame. Og det er en og alene på grunn av måten han snakker til Ted på når Ted sier at Robin muligens ikke er så rolig som Barney tror. Mm. For Ted vil jo... Ja, Ted vil jo bare hjelpe, men... Barney tar det veldig kaldt og sier ganske sterkt ifra til Ted at det er Barney Robin skrift seg med. Mm. Ja, det gjør vondt. Jeg hadde skrevet opp Marshall, ja. For det ligner ikke han å lyge på den måten. Men jeg kan godt være med på at Barney foran og sin, den gjør vondt. Ja, den... man skjønner jo litt hvordan Ted... Føler jeg når Barney snakker om på den måten. Mm. Hvem er du har satt på game, da? Det var litt vanskelig, men jeg har satt opp Lily. Det var sånn med tanke på at hun sliter med å flytte hjemmefra, men helt til syvende og sist så bestemmer hun seg for å ta sjansen sammen med Marshall i Italia eller Roma et år. Yes. Men det er faktisk Lille Ego har tatt. Ja. Så det er jo litt kul. Plutselig så får Lille litt game. Det er koselig. Ja. Og nå, hvertfall i denne episoden, så fortjener hun det. Mm, det er sant. Hun er ikke så ille i denne episoden da. Til Legendary Moment så har jeg skrevet Marshall på jobb at når alt er bokstavlig. Ja. It's a real house of cards. Ah. Og de ordskene der også er så bra. Mm. Elsker det. Jeg valgte meg ett da, men det ble vanskelig. Men jeg tok jo ansiktsuttrykkene til Robin og Barney når Liddy tar av seg jakka. Mm. Du blir blendet. Ja, det lyser på de sitter over. Ja, det er ganske bra. Ja, det også er ganske morsomt. Og da har vi bare scoren igjen. Ja. Hvor har du satt deg da? Jeg har satt meg på en 80. Yes, jeg har faktisk også satt meg på en 80. Ja, da var vi enige. Da er det ikke noe spørsmål. Nei. Det er jo greit. Ja, det er greit når det er enkelt. Ja, easy and great. Ja. Så da er vi jo i mål med dagens episode. Ja, klart å gå med oss gjennom en til. Ja, det var det litt lengre enn det vi har hatt i siste episodene, men sånn blir det noen ganger. Ja, og da må vi si, det er litt mer å snakke om enn noen episoder. Takk for at du hørte på, enten om du hørte på oss live på Twitch, eller i opptak på YouTube, Spotify, iTunes, hvor enn du liker å høre på podcast. Ta og sjekk ut linkene i beskrivelsen, spesielt discord.nordmedia.no, for der er det mange kjekke folk du kan være kjekke med, eller noe sånt. Og jeg er gjennom Mathias. Og jeg er Erik. Og dette her har vært historien om Rome World Bound, episode 21 i sesong 8.